Ja, jeg tenker jo på det at mange av oss, Arne og jeg inkludert, vi har jo vår erfaring i en bransje der det å være forberedt på det uvisse har liksom, det har handlet om å ha en fotovest tilgjengelig i redaksjonen. Og så er det ikke den cowboykulturen lenger som det var når noen av oss kom inn i bransjen. Men vi har fortsatt en del å jobbe med på det å være forberedt og det å trene på kriser. Jeg kan fortelle som et siden Lars Magne Hovtun dro fram Torp, så kan jeg si at jeg hadde akkurat sluttet jeg jobbet jo i Sandefjords Blad. Og en av en der jobber fortsatt en fotograf som heter Per Langeberg, som jeg kjente godt. Han var tidlig på, man kan si mye om Per, men han var påskrudd. Så han dro, når han skjønte at de var på vei til Torp, så dro han ut i skauen på andre siden av landet, og fant den beste spotten for å ta bilder av akkurat der hvor den gisselbilen ble stående. Det var jo da selvfølgelig også den aller beste spotten for en skarpskytter. Så etter et kvarters tid, så var det noen som prikket ham på skulderen. Og der sto det to karer med tunge våpen og finlandshetter og sa, vi trenger den plassen. Hvorpå Per Langeberg snur seg og sier, jeg var her først. Litt sånn som Anders Magne. Den er jo fra politiet, den historien, og den er sant. Men så det er jo noe med hvordan vi forholder oss til, og det går litt sånn inn på, vi har jo valgt å nærme oss dette litt sånn fra det operative, presseetiske. Ja. For dette er jo et enormt tema. Ja, og jeg tenker jo at vi utfyller jo hverandre godt i sum her, de forskjellige rådene som er kommet gjennom dagen. Fordi det vi har konsentrert oss om, det er jo først og fremst det som vi jobber mest med, og det er presseetikken. Vi er jo... Det dere ser nå, det er to av to og en halv stilling i sekretariatet i Norsk Redaktørforening. Våres fremste jobb er å gi råd til norske redaktører. Og den vanligste problemstillingen vi får, det er presseetikk. Så vi jobber jo veldig mye både blålys og når det er litt mer, når det er kommet en PFU-klage. Vanligste vi får er identifisering innenfor presseetikk. Og så driver vi også veldig mye om at det skal bli større åpenhet om disse tingene. At man skal fortelle om det ut av. Den største hemmeligheten om norske redaksjoner, det er jo at vi ikke forteller om alle de presseetiske vurderingene vi gjør. Det vet dere, innom hus. Men vi forteller i alt for liten grad ut av. Når vi skal skryte litt, så sier vi at det er veldig mange som ringer til oss og spør om presseetiske spørsmål. Og de som ikke ringer til oss, men som burde gjort det, de finner det i PFU-statistikken. Ja. Men det er sagt litt på spissen, ja. Men likevel. Ja. Og disse, nå har vi laget en sånn huskeliste der vi har tatt utgangspunkt i kanskje spesielt en veileder som vi jobber med nå, som vi er helt i sluttspurten på, som handler om hvordan møter vi ofre og pårørende når det smeller. Ja, den skal vi publisere nå om kort tid. Og der er det også med 12 råd, men vi har ikke med alle nå. Men jeg tenker at, og dette var jo Katrine også innom, det her med hvordan vi skal opptre. At det bør man ha. Her er noen spørsmål man kan stille seg i forbindelse med når man skal lage denne type sjekkliste. Vi tror at det er klokt at man klargjør rollen sin som journalist i forbindelse med når det har skjedd noe dramatisk. Det er ikke sånn at det begår en historie om en fotograf en eller annen plass som kom ut til et skadested og fotograferte og var første på stedet, og i stedet for å berge liv, og komme i gang med førstehjelp. Det er klart at hvis man kommer i en situasjon der, det har jo alle et ansvar for, uansett hvem vi er og hvilken rolle vi har. Men vi er jo ikke der for å berge liv. Vi er jo der for å gjøre en jobb, for å fortelle resten av verden om hva som har skjedd. Og det kan man jo oppleve når man kommer til politisperringer, sånn at det er ikke like
høyt liksom prioritert som de som har blålys på taket, men det er en viktig rolle, og det er en viktig rolle å også klargjøre overfor de man møter. Vi er ikke her for å spørre på egne vegne, vi er av egen nysgjerrighets skyld, vi er og spørre på vegne av lesere, lyttere og seere, offentligheten. Vi vil jo ofte bli oppfattet, og det er helt naturlig, som en pain in the ass. Og som noen uvelkomne som ikke har noe der å gjøre, og som er ute for å vegetere på andres ulykke, bokstavlig talt. Og det er vi på en måte nødt til, sånn vil det være, fordi at verden ser da sånn ut fra det ståstedet til de som enten punkt A er rammet direkte av noe, eller punkt 2 er der for å hjelpe dem som er direkte rammet av noe. Så det må vi leve med. Men vi må bare være veldig tydelige, både for oss selv og også for de vi snakker med, om hvorfor vi er der og hva som er vår jobb oppi det hele. Og det betyr også, samtidig som vi har sagt på de kursene som vi har hatt med Oslo Brand- og Redningsetat for sommervikarer, så er det sånn at nei, Brand- og Redningsetaten skal ikke bestemme hva dere skal ta bilder av eller hvordan dere skal jobbe. På den andre siden så skal dere definitivt ikke gå i veien for de som er der for å redde liv. Altså er det en sperring og dere får beskjed om å stå der, så må dere stå der. Men det er altså noe annet enn at innsatsleder skal fortelle at dere får ikke lov å ta bilder bortover der. Det er liksom en helt annen problemstilling. Vi må opptre ordentlig, men vi er der for å gjøre en jobb, og vi samler informasjon for å vurdere hva som skal, og så vurdere hva som skal publiseres. Og så bør man ha tenkt igjennom når man trener på dette, eller når man lager sjekklister, det med hvordan møter vi ofre og pårørende. Og ha tenkt igjennom det. Og da er det jo sånn at i hvert fall når det er... det er jo veldig vanskelig å rette, og av og til så treffer man jo på disse gruppene direkte, og må forholde seg til det. Det fortalte jo Lars Magne en del om, hvordan han erfarte det etter Utøya. Vi anbefaler jo at man prøver å finne et kontaktpunkt inn mot pårørende og ofre. Og skaffe seg det. Det har jo litt å gjøre med at det er vanskelig for oss. Jeg skal begynne i en annen ende. I går hadde vi et møte. 2,5 timer snakket vi med Eskil Pedersen, Elin Strange, hennes mann, som var på MS Torbjørn, og nåværende nestleder i AUF, om 22. juli-dekningen og forholdet mellom overlevende / pårørende og mediene. Det var en svært interessant samtale, som vi skal ta oss med ting videre fra og formidle. Men vi var nødt til å lage den settingen for å få den samtalen som vi... Og noe av det som vi på sett og vis ble enige om der, var at det finnes flere sannheter om hva som har skjedd. Og den sannheten er avhengig av hvor du står og ser verden fra, og hva du har i den ryggsekken du har på deg. Og det betyr at den ene telefonen fra en journalist, som går frem helt korrekt, gjør ingen feil i sin tilnærming til en berørt, den oppleves som invaderende fra den andre siden, fordi at det var ikke den første telefonen den dagen. Det var den 6. eller 7. eller 8. Og det kan ikke den ene journalisten som tar den ene telefonen vite, og vedkommende er for så vidt helt uskyldig, men snur du den scenen 180 grader, så ser det helt annerledes ut. Og dessuten, og det vet du jo ikke, det var jo hun, Restrange, var veldig tydelig på det, så det er ett råd til redaksjonene. Dere må ha kompetanse på traumer. Altså hvis du skal rykke ut på de virkelig store katastrofene, så treffer du folk som er traumatisert. Hvis du ikke har peiling på hvordan det påvirker mennesker, så vil du slite i møte med de som er berørt. Og da var jo vi glad for at vi hadde Fanny Duckert først i programmet i dette kurset, for da tenkte vi at da har vi truffet der. Så nevnte de for så vidt også det her med kompetanse på ekstremisme, kompetanse på metaforbruk, en del sånt. Det er jo en veldig kompleks diskusjon. Vi skal ikke dra hele den nå, det har vi ikke tid til. Men det kan jo hende at det dukker opp. Vi skal bruke dette videre og se hvordan vi gjør det. Når man stiller spørsmål, så bør man ha noen tanker om hvordan
hvilke spørsmål. Rett etter en hendelse så er det mye, mye klokere å stille faktaspørsmål enn følelsespørsmål til folk som står midt oppi noe. Det å ha noen, ha tenkt igjennom det, fint å ha med i enten i sjekkliste eller i den treningen man har. Og så er vi opptatt av at når man forholder seg til disse personene som er tettest på det som har skjedd, offre, pårørende, etterlate, ikke sett noen av dem i redaktørstolen. Og det kan vi jo si utad at det gjør vi ikke fordi det skal de slippe. Men det skal vi heller ikke gjøre fordi det er vi som er redaktører som skal være der. Vi skal ikke gi fra oss den. Vi skal ikke stille for eksempel spørsmål som om hvis du ikke liker det forslaget til det jeg har tenkt å publisere, så skal vi la være å publisere det. Ikke sant? Hvis dere har tenkt å dekke en begravelse, og den kommer dere til å dekke, for den er såpass samfunnsmessig viktig, så må dere ikke sette dere i en situasjon der dere via kanskje en kontaktperson over for de pårørende, nærmest lar dem få lov å styre om dere skal være der eller ikke. Ikke sant? Men dere kan si at ok, vi har bestemt oss for å gjøre det, og har tenkt å gjøre det sånn. Er det noe vi vil gjerne høre hva du har tenkt, hva du tenker om det, og så skal vi ta en avgjørelse. Men ikke pass på at dere ikke spør på en sånn måte at dere setter dere selv sjakkmakt, for det er dere som må ta den avgjørelsen i egen redaksjon. Vi ser jo en tendens nå til at politiet i forbindelse med ulykker og drap prøver seg på å si at de pårørende ikke ønsker publisering av et navn. Altså, det her er definitivt offentlig informasjon, og så prøver de å leke redaktører. Og det må vi. Derfor så blir jeg litt sånn, jeg reagerer når det står i sånne saker at dette offentliggjøres i forståelse med de pårørende. For hva vi gjør da, da er vi liksom med på, egentlig ubevisst selv, å understreke dette. Jeg ser at det er noen som kjenner seg igjen i dette. Ja, det er en sånn, vi prøver å terpe litt på det. Det kan virke litt sånn nådeløst, men poenget er at det er en type beslutninger som du kan ikke si at ja, dette er helt opp til de pårørende, om du skal offentliggjøre navnet på et menneske som er omkommet i en ulykke eller ikke. Fordi at da er det jo helt så riktig som du sier, Eiden, at da blir jo de pårørende som på sett og vis blir redaktører, de blir over politiet, og så blir politiet formidlere utifra hva de pårørende har ønsket til mediene. I noen sammenhenger så vil jo de pårørende ha noe de skulle ha sagt over hva som skal formidles selvfølgelig, men den type helt nøktern saksopplysning, når de pårørende er varslet, er jo noe annet. Og så er det viktig at du ikke, og det er viktig at å formidle til, dere har jo litt forskjellige jobber, men at journalister ikke gjør avtaler med offre, pårørende eller andre om hva som skal publiseres og ikke skal publiseres. Ikke bind opp redaksjon med det. Er man i tvil, så skal det helt øverst i organisasjonen. Det er en redaktøransvar. Det er fint å ha med i en sånn sjekkliste. Kan jeg bare si det i forhold til det med de pårørende. Vi utdyper jo dette i veilederen med litt flere punkter. Fordi, og det å ikke sette dem i redaktørstolen betyr jo ikke at vi ikke skal både lytte til dem og være veldig tydelige på premissene. Altså det å snakke med folk som er i sjokk og sorg, holdt jeg på å si, så er det jo noe med å både forklare hvorfor stiller jeg nå disse spørsmålene. Noen ganger så kan det være spørsmål som vil fremstå som uforståelige for folk som har tankemindset sitt helt andre steder. Må forklare hvorfor stiller jeg disse spørsmålene, og ikke minst være veldig tydelig på hva er premissen for den samtalen vi nå har. Det skal man jo alltid gjøre, det står i varselplakatens punkt 3.3. Men det gjelder enda mer i disse tilfellene her, nettopp fordi at folk er sårbare. Og så skal vi huske på en annen ting, og det diskuterte vi også i går. Det med ja, hva kan du forvente? Hva kunne Eskil Pedersen som leder i AUF forvente? Og jeg går jo ikke med på at han ikke, gitt hans rolle, så var jo han på sett og vis en del av et apparat som hadde betydelig makt og innflytelse i Norge. Han satt i Arbeiderpartiets sentralstyre og var leder for en kjempestor ungdomsorganisasjon. Men 22. juli, så er han jo ikke, så blir jo ikke hans rolle belyst fordi at på de premissene han er valgt som AUF-leder, da blir det plutselig belyst på premissene på om han kan lede i krig. Og det var ikke derfor han ble AUF-leder. Det var en rutinert kilde hvis noen spurte ham om sosialpolitikk, men ikke om hvordan du redder ungdommer fra en terrorist.
For det var faktisk ikke noe som var hans kompetanseområde. Sånn at folk som er rutinerte kilder i noen sammenhenger kan være helt urutinerte i andre sammenhenger, fordi at de er satt i en situasjon hvor, som de ikke har noe å gjøre med hvorfor de ellers er vant til å omgås journalister. Ja. Og så, og Katrine sa mye klokt om det her med å ta vare på hverandre. Jeg likte begrepet lavskuldra debrief. Ja. Men der er vi fortsatt. Det er kanskje på det området jeg synes at vi har mest å lære ut av andre bransjer, ikke minst de som har, vi har trukket frem brann- og rednings, altså type sånn blålysbransjer. Det er ikke noe tradisjon for kollegastøtteordning og den type debrief i vår bransje, spesielt ikke kanskje hvis man går ned i størrelse på mediehusene. Og så kan vi si at det er viktig å huske på at de pårørende ikke skal ha dødsbudskap via mediene. Den sikreste måten å bli felt i PFU, det er å ha et for godt bilde fra en trafikkelykke. Og da snakker vi ikke Utøya. Vi snakker ikke flylykke. Du ramler ned et fly, så kan ikke du sitte og vente på passasjerlista for å kunne, eller altså at politiet skal si at vi har varslet alle pårørende. For det er jo helt umulig. Da oppheves jo akkurat den regelen. Men ellers, typisk, lokal brann, dødsulykke i bil. Altså, det var lettere før da de her mobilkameraene. Tipsbildene våre var av dårligere kvalitet enn de er i dag. Så det er nesten sånn, mitt beste råd er, ta og publisere de dårligste bildene først. De som er av politiet. De som er minst mulig på. For man vet heller ikke. Det var topplokket bak på en motorsykkel som gjorde at Åndalsnes Avis ble felt på dette. For det ble gjenkjent av sønn til han som forulykka i den ulykka for noen år siden. Politiet twitterer jo nå om dødsulykke og skriver da i pressemeldingen at pårørende ikke er varslet. Men da sitter jo kanskje desken hos oss med en veldig riktig informasjon i forhold til hvor alvorlig ulykke har vært. Og da har vi kommet til veldig dilemma med når går vi uten at dette blir faktisk en stor... Det kan være flere omkommende faktisk. Og ulykke er mye større enn det vi... Ja, jeg må vel gjenta spørsmålet, at politiet twitterer, og da... Ja, de er begynt, de bruker jo... Ja. Ja. På Twitter så skriver politiet det er en dødsulykke, eller antyder at det er en veldig alvorlig lykke, men ulykke, og så sier de at pårørende er ikke varslet samtidig. Og da er det helt rett det du fortsetter med, at det, da har vi en veldig viktig oppgave. Det gjør jo noe med hvor detaljert kan vi da informere om hva det er. Jeg ville jo vært veldig forsiktig med å, på det stadiet, hvis du da tvert etter det får et tipsbilde, og man ser at det er en Volvo. Ikke sant? Smålendene, for noen år siden, ble jo felt på at det var en Range Rover og en lokal mann i 50-årene. Det var én mann i Smålendenes nedslagsfelt. Som kjørte Range Rover. Hvor mange sølvgrå Range Rover kjørte av 50-åringer finnes det akkurat på Mysen? Men kombinert med opplysningen om lokalmann, så ble det dødsbudskapet til hans barn. Sånn at der må vi være... Det er et eller annet med ikke sant? Vi kan fortelle at det har skjedd, men ikke være så detaljert. Du kan jo gå ut og fortelle mer enn det politiet forteller, forutsatt at du da ikke gir identifiserende opplysninger som gjør at de pårørende gjennom den meldingen ser at det er min mann, bror, onkel. Vi skal avslutte. Ja, jeg kan bare si at sjekklista er null verdi hvis de ikke er kjent i redaksjonen. Det er kanskje noe av det problemet man har med. Egentlig så er det sånn at prosesser med å lage interne etiske regler eller sånne sjekklister, det er egentlig vel så viktig som selve lista. Men det å, Lars Magne var jo inne om det her med å liksom senke terskelen, gjøre det enkelt, men lage seg noen tvangstrøyer som gjør at det blir gjentatt. På noen tidspunkt. Og de viktigste å snakke med om sånne ting, det er jo de ferske, vikarer, studenter, de nye som kommer inn. At de blir introdusert for det. Og så oppfordrer vi til å diskutere etikk. Bruk PFU-basen, ikke bare når det gjelder en selv. Det er gull der,
Veldig mye bra. Og alle journalister og redaktører elsker jo å diskutere etikk, så nå når vi kan møtes igjen litt mer fysisk, så benytt anledningen til det.